Ja, velkommen til Monument, sjette episode. Det er meg, administrerende teknodirektør. Yeah. Denne gangen har vi en gjest fra Denver, Colorado. Det er da USA. John Templeton. En frontfigur I miljøet over dammen der. En av hjernene bak Emote Music, et plateselskap som prøver å holde liv, eller prøver å promotere hovedsakelig teknomusikk. Han også en av hjernene bak Great American Techno Festival. Så hvis du tilfeldigvis I Denver, Colorado I september, så vil du få muligheten til å høre på Geoff Mills og Kyle Grieger blant annet. Hvis du tilfeldigvis henger på Resident Advisor, så det bare å sjekke opp John Templeton, så finner du litt mer informasjon om dator og så videre. Og bare si at vi her I Monument, vi ganske glad for å ha fått John som gjest. Vi liker det faktum at han står på for å fremme teknokultur. Det litt av konseptet som vi prøver å kommunisere også. Men, ja. Vel sagt det jeg skal si. Dere får slå dere til rett og høre på denne episoden. Så snakkes vi neste gang. Takk for meg.
party state masquerading as a two-party state. The Democrats are on the inside, what the Republicans are on the outside. Each having almost identical financial backers to grease all the appropriate orifices and holes. Oh,
So
We'll be right back.
Thank you.